bestemte forventninger til ham. Så da han kom opp på talerstolen, sa han følgende at da jeg var bedt om å tale her i Betlehem, tenkte jeg med meg selv, nå må du si noe over deg godt mulig. Da var det borte for meg alt i bok, så nå får det ta deg så det kjenner. Jeg hadde jo også lyst når jeg kom her til å si noe over deg godt. Men jeg synes det ikke har fått denne bibeltimen til. Det betyr ikke at jeg ikke har arbeidet med den. Så jeg har blitt så glad i denne lille historien om Ludvig Cope. Jeg får lov å si det samme som han, det får ta det så det skjer. Skal vi be. Kjære gode Herre, vi ber om din hjelp til å høre ordet ditt og til å tale deg. For ditt navns skyld. Amen. Kirkefaderen Augustin har en gang sagt noen kloke ord om sammenhengen mellom det gamle og det nye testamentet i Bibelen. Ordene hans er kloke, fordi de er sanne. Det betyr at de er full i overensstemmelse med Bibelens eget vitnesbyrd om sammenhengen mellom disse to testamenter. Augustin har sagt at det nye testamentet ligger skjult i det gamle, og det gamle åpenbart i det nye. Dermed har Augustin for det første sagt at Bibelen er en enhet. Rent litterært består den riktignok av meget forskjellig litteratur, det vil si av lovbøker, historieverk, salmer og profetiske skrifter fra det gamle testamentets vedkommende. Evangelieskrifter, kirkehistorie, apostelbrev og en apokalypse, det vil si et spesielt åpenbaringsskrift, når det gjelder det nye testamentet. Likevel i alt dette litterære mangfold har Bibelen et sentrum som alt annet i Bibelen, direkte og indirekte, går ut fra og alltid vender tilbake til. Vi kan også si at Bibelen likefrem har et bankende hjerte som slår og banker gjennom alle Bibelens 66 bøker, for det menneske som har øyne til å se med, og ører til å høre med, når det gjelder Bibelens hovedbudskap og intensjon. Det gamle og det nye testamentet er en enhet også fordi det er den samme Gud vi møter i det gamle testamentet og det nye. Det finnes mange hvor ikke en gammel testament blir Gud, og en helt annen nytestamentlig Gud. Den Gud som formidlet sitt gudinspirerte ord og budskap til sitt folk gjennom sine profeter og redskaper i den gamle pakt, er den samme Gud som har gitt sitt gudinspirerte ord også til sin kirke og menighet gjennom sine evangelister og apostler i den nye pakt. Det er noe mulig noen synes det skulle være helt unødvendig å minne om dette i en kristen forsamling. Det må jo nærmest være en selvfølge for kristne mennesker. Den som imidlertid har en viss innsikt i kirkens lange historie, fra oldtiden og helt fram til vår egen tid, vet at det vi taler om nå er alt annet enn en selvfølge. Og for øvrig aldri har vært det, hverken blant lek eller lær. Altså trenger vi å minne hverandre om det nok en gang. Det er den samme Gud vi møter i begge testamenter. Augustins ord har enda en viktig leks eller sannhet å lære eller minne oss om, nemlig denne. Når du og jeg vil vite hva vi skal tro og tenke om både det gamle og det nye testamentet,
skal vi slippe å gå til mennesker for å få svar på slike grunnleggende spørsmål. Vi skal få gå direkte til Bibelen. Det betyr at når vi vil vite hvilken bok det gamle testamentet er, hva den inneholder av oss som er dens intensjon, så går vi til Jesus og hans apostler i det nye testamentet og spør dem om hva vi skal tro og tenke om denne store boken. Der får vi det rette svaret, fordi han som er skriftens opphavsmann og herre, også er de hellige skrifters hovedinnhold, sentrum og bankende hjerte Jesus Kristus, Guds sønn og Guds Messias. Siden det er slik, vil vi først i denne bibeltimen høre vitnesbyrd fra det nye testamentet om det gamle testamentet, om dets hovedinnhold og dets sentrum. Men før vi begynner med det, vil vi minne hverandre om et apostelord fra slutten av det nye testamentet, 2. Peters brev 1,19. Der skriver apostelen nettopp med henblikk for det gamle testamentet. Dess fastere har vi det profetiske ord, som dere gjør veldig akte på, som på et lys som skinner på et mørkt sted, inntil dagen lyser frem, og morgens stjerne går opp i deres hjerter. Det er mørkt i den verden vi lever i nå. Ikke minst er det mørkt på det religiøse og moralske området. Men det er også på flere måter meget mørkt innenfor kristenheten, også i vårt land, fordi Gud ikke lenger får være Gud for menneskene uavkortet gjennom sin lov og sitt evangelium. Ofte kan det også rent subjektivt være mørkt i en kristens hjerte. Det kjenner ikke minst en prest til, hvis han er ærlig. Det er mye som anfekter, og det er mye som anklager, og mange forskjellige bekymringer banker også regelmessig på en kristens hjerte og vil inn hos ham eller henne. Alt dette kan gjøre det så usigelig mørkt for en kristen. Desto større grunn er å gi akt på det profetiske ord, som på et lys som skinner på et mørkt sted. Det profetiske ordet i det gamle og det nye testamentet er framfor alt ord om Jesus Kristus, han som er lyset for syndere, og som gjennom evangeliet lyser opp i en synders mørke, ved at han lover å forsikre nettopp en synder: kom til meg alle dere som strever og tungt å bære, og jeg vil gi dere hvile. Når vi nå skal se nærmere på vårt emne Kristus i det gamle testamentet, gjør vi det ikke først og fremst av teoretisk interesse for å få mer kunnskap om det gamle testamentets hovedinnhold, selv om også det er svært nødvendig og nyttig. Men vi går først og fremst til de hellige skrifter for å møte Jesus i Guds ord. Til troens oppbyggelse og fornyelse, han som er verdens lys. Og i alle forhold og til enhver tid vil være ditt lys og mitt gjennom ordet sitt. Den som leser og studerer det nye testamentet med oppmerksomhet, og med bønn om den hellige ånds veiledning over det han leser, og dessuten har et visst kjennskap til det gamle testamentet, vil før eller senere oppdage at hele det nye testamentet er gjennomvevet fra begynnelse til slutt av setninger og ord og sitater fra det gamle. Vi sier ikke for meget når vi uttrykker at det finnes neppe ett eneste kapittel eller en eneste side i det nye testamentet uten at vi leser henvisninger til det gamle, i noen tilfeller nok så mange, direkte eller indirekte. Og det som all oppmerksomheten i det nye testamentet samles om, med referanse til det gamle, er budskapet og løft om Guds Messias,
altså Jesus Kristus, Guds sønn. Allerede i Det nye testamentets første kapittel hos evangelist Matteus får vi et klart eksempel på denne enhet mellom det gamle og Det nye testamentet. Her gjelder det Jesu underfulle unnfangelse ved Den hellige ånd og hans fødsel av jomfruen. Evangelisten skriver, men med Jesu Kristi fødsel gikk det således til. Da hans mor Maria var forlovet med Josef, viste det seg før de var kommet sammen at hun var fruktsommelig ved Den hellige ånd. Men Josef, hennes mann, som var rettferdig og ikke ville føre skam over henne, ville skille seg fra henne i stillhet. Mens han nå grunnet på dette, ser da åpenbart det Herrens engel seg for i en drøm og sa, Josef, Davids sønn, frykt ikke for å ta din hustru Maria til deg. For det som er arvet i henne er av den hellige ånd, og hun skal føde en sønn, og du skal kalle ham Jesus, for han skal frelse sitt folk fra deres synder. Merk det nå endelig fortsettelsen. Men alt dette skjedde for at det skulle oppfylles, som er talt av Herren ved profeten som sier, se, en jomfru skal bli fruktsommelig og føde en sønn, og han skal kalles Immanuel, det er utlagt uten oss. Hvorfor skriver evangelisten slik? For å vise at Jesu underfulle unnfangelse av fødsel av jomfruen er det en direkte oppfyllelse av et løft om Guds Messias fra en profetbok i Det gamle testamentet. Leser vi videre i Matteus evangelium, legger vi merke til at det er en setning eller uttalelse med meget små variasjoner som er større eller mindre mellomrom, dukker opp i dette evangelieskriftet fra begynnelse til slutt, nemlig denne. Alt dette skjer for at profetenes skrifter skal oppfylles. Det gjelder Jesu fødsel, som allerede nevnt. Det gjelder hans vandring og tjeneste på denne jord. Det gjelder hans død, og det gjelder hans oppstandelse. Leser vi videre i Lukas evangelium og kommer til kapittel 4, hvor vi hører om Jesu besøk i synagogen i Nazaret på sabbatsdagen, leser vi, og de ga Jesus profeten Jesajas bok. Og da han slo boken opp, fant han det sted hvor det var skrevet, Herrens ånd er over meg, fordi han salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har utsendt meg for å forkynne fanger at de skal få frihet, og blinde at de skal få syn, for å sette undertrykket i frihet, for å forkynne et velbehagelig år for Herren. Og merk deg, og han lukket boken og ga den til tjeneren og satte seg. Og alle som var i synagogen hadde sine øyne festet på ham. Han begynte da med å si til dem, i dag er dette skriftens ord, altså fra det gamle testamentet, oppfylt for deres øyne. Sagt med andre ord, alle de løftene som er knyttet til Messias, til hans komme og gjerning hos Guds folk, og som altså finnes hos profeten, det oppfylles i et nu og virkeliggjøres ifølge Jesu egne ord, den dag Jesus er hos sitt folk i synagogen i Nazaret. Leser vi så det siste kapittelet i Lukas evangelium, får vi et likefrem overveldende vitnesbyrd om enheten mellom det gamle testamentet og Jesu undervisning og forkynnelse i det nye. Her gjelder det Jesu møte etter sin oppstandelse, både med to av sine disipler som både Emmaus og den nærmeste disiplerflokk i Jerusalem. De to disiplene er på vei til Emmaus. De er full av undring og forvirring, både angående Jesu død og hans oppstandelse. Da sier Jesus til dem, dere dårer og selhjertede til å tro alt det profeten har talt.
Måtte ikke Messias lide dette og så gå inn til sin herlighet. Og Marta, og han begynte fra Moses og fra alle profetene og utla for dem i alle skriftene det som er skrevet om ham. Merk særlig ordene i alle skriftene det som er skrevet om ham. Jesus ruller altså ut i et ny hele den gammeltestamentlige frelsesåpenbaren i alle de gammeltestamentlige skriftene og viser sine to disipler at alt handler om han Jesus Kristus og hans frelsesgjerning for syndere. Og til den større tvilende disippelflokken sier han: dette mine ord som jeg talte til dere mens jeg nå var hos dere, at alt det måtte oppfylles som er skrevet i Mose lov og profeten og salmen om meg. Altså hele den gammeltestamentlige kanon eller skriftsamling, Mose lov, profetene og salmene. Da opplot han deres forstand så de kunne forstå skriftene. Og han sa til dem: så står skrevet at Messias skal lide og oppstå fra de døde på den tredje dag, og at i hans navn skal omvendelse og syndernes forlatelse forkynnes for alle folkeslag fra Jerusalem av. Dere vitner om dette. Ifølge Jesu egne ord er hans person og gjerning oppfyllelsen av alt det som er skrevet om Guds Messias i Mose lov, i profetene og salmen i det gamle testamentet. Altså for å si det nok en gang, absolutt hele den gamle testamentlige skriftsamlingen. I Johannes evangelium sier Jesus like ut til sine: dere ransaker skriftene, fordi dere tenker at i dem har dere evig liv, og det er de som vitner om meg. Tenk at disse jødene ikke bare leste de gamle testamentlige skriftene, hørte igjennom sånn som vi gjør. De ransaket også skriftene for å trenge inn i dem, for å få en dypere forståelse av skriftene. Og likevel fant de ikke ham i skriftene, som er den hellige skrift sentrum og hjerte. Hvorfor ikke det? Det svarer Herrens apostel Paulus på i ett av sine brev, og han nettopp skriver om sine uomvendte landsmenn, forhold til Jesus Kristus, og dermed sentrum og hjerte i de gamle testamentlige skriftene. Men deres sinn er blitt forherdet, for like til denne dag blir det samme dekket liggende når de leser den gamle pakt, uten at det blir åpenbart, altså for dem, at den oppheves i Kristus. Men til denne dag ligger et dekk over deres hjerte når Moses leses. Men når det omvender seg til Herren, blir dekket tatt bort. Dette gjelder så visst ikke bare uomvendte jøder på Jesu tid, og det har fått som Paulus leder. Det gjelder hvert eneste menneske, den lærdeste teolog, eller den enkleste lekmann. Når vedkommende ikke i sannhet har fått bruk for ham, som kalles synderes frelsesarbeid, da er Bibelen, både det gamle og det nye testamentet, en lukket bok for et slikt menneske etter sitt egentlige innhold. Da kan en kjenne både hebraisk og gresk, og til og med ha mye teoretisk bibelkunnskap. Men har et slikt menneske ikke i ånd og sannhet blitt en faktisk synder som trenger en frelser, da er likevel Bibelen etter sin hovedintensjon å gjøre vis til frelse og salighet lukket med syv seg for dette mennesket om det har to doktorgrader i teologi. Men vender en synder seg til Jesus i sin nød og roper på frelseren, da åpnes de hellige skriftene for dette mennesket. Da får det en helt ny Bibel. Da ser det Jesus og Jesus alene over alt i det gamle og det nye testamentet. La meg så ta med apostelen Paulus vitnesbyrd
av 1. Korinterbrev kapittel 15, oppstandelseskapitlet, om den dype enheten mellom disse to testamenter. Paulus skriver til de troende i Korint: «Jeg kunngjør dere, brødre, det evangelium som jeg forkynte dere, som dere også tok imot, som dere også står fast i, som dere blir frelst ved dersom dere holder fast ved det ord og meg jeg forkynte dere, så frem til jeg ikke forgjeves er kommet til troen. For jeg overga dere blant de første ting, det som jeg selv mottok, at Kristus døde for våre synder etter skriftene, og at han ble begravet, og at han oppstod på den tredje dag etter skriftene. Apostelen Paulus viser med disse ordene i de troende i Korinth at det budskapet om Jesus som han kom til dem med, det vil si hans død, hans begravelse, hans oppstandelse, og som de kom til tro med, ikke noe annet budskap enn det de kan lese om Guds Messias i det gamle testamentet. Det er akkurat det samme budskapet. Alle som har fått den hellige ånd ved troen på Jesus, vil finne den samme Jesus i det gamle testamentet som i det nye. Et menneske behøver ikke et teologisk embedseksamen for å oppdage dette eller for å oppleve det. Har et menneske Jesus ved troen, så ser det litt etter litt ved den hellige ånden at Jesus er overalt i disse skriftene. I forbindelse med denne bibeltimen, det har jeg lyst til å si for å være redelig, har jeg hatt stor hjelp og utbytte av flere bøker, mest av en bok fra den tidligere kjente danske presten og bibellæreren C. Skovgaard Pettersen. Han har skrevet en bok som heter «Fra profetenes verden». Jeg er enig i alt han skriver, men også mye. Han har i forbindelse med Messias-profetiene satt opp 5 punkter. 1. Kvinnens sæd eller ætt og menneskesønnen. 2. En profet som Moses. 3. Den messianske konge. 4. Smertens mann. Og 5. Paktens engel. Uten på noen måte å følge han slavisk, så har jeg fått hjelp av denne oversikten. Om jeg rekker å komme gjennom alt dette, vet jeg ikke. Men vi prøver i hvert fall en liten stund til. Kristus i det gamle testamentet, på et av Bibelens aller første blad, finner vi det første vitnesbyrd om Kristus i det gamle testamentet. Og vi finner ham her som synderes forsoner og frelser, med andre ord akkurat slik som du og jeg trenger ham. Allerede på syndefallets dag, rett etter syndefallet, kommer det et løfte fra Gud at han vil gjenopprette alle syndefallets følger av menneskets opprør mot Gud og frafall fra Gud. Gud ber ikke det syndige mennesket om å gjøre dette. Tvert imot, han lover å gjøre det selv, fordi han kjenner mennesket. Han lover det å gjøre det gjennom kvinnens ætt, eller se, som det kanskje også kan oversettes. Gud sier til mennesket etter syndefallet, og jeg vil sette fiendskap mellom deg og kvinnen, og mellom ditt ætt og hennes ætt. Den skal knuse ditt hode, men du skal knuse dens hæl. Kvinnens ætt, eller se, det er et underlig uttrykk også i livet. Ellers er det vanlig å tale om mannsett.
når en bibelleser som eier en viss fortrolighet med det gamle testamentet, leser dette løftet fra Gud på syndefallets dag, går tankene umiddelbart til profetordet hos profeten Jesaja. Se en jomfru blir fruktsomlig og føre en sønn, og gi ham navnet Immanuel, det vil si Gud med oss. At en jomfru blir fruktsomlig, og slik skal det forstås, det er et under. Og at det barnet føder, også et under, det går klart frem av skriften. Profeten skriver om dette barnet, for et barn er oss født, en sønn er oss gitt, og herredømme er på hans skulder. Og han kalles under rådgiver, veldig Gud, evig Fader, fredsfyrste. Det er med andre ord Gud selv som kommer til oss i dette barnet. Derfor kalles han jo Immanuel, det vil si Gud med oss. Denne Gud som er vår Herre Jesus Kristus, skal knuse slangens hode, men først skal slangen knuse den sel, det vil si kvinnens ett som er Kristus. Når jeg leser disse ordene på et av Bibelens første blader, går tankene mine til Bibelens siste bok, Johannes Åpenbaring. I den boken kalles Jesus Kristus i en sammenheng både lammet som er slaktet og løven av Gud, av det underlige ordpass. I dyreverden er det en meget stor forskjell mellom et lam og en løve. Men slik er det ikke i Johannes Åpenbaring. Her er det tvert imot slik at lammet som er slaktet og løven av Juda er en enhet. Det er en dyp sammenheng med det. For Guds ord i Johannes Åpenbaring viser oss at Jesus er løven av Juda nettopp fordi han er lammet som er slaktet for verdens synd. Din og min. Det betyr at nettopp som lammet på korset offerlammet, er Jesus den sterke som går inn i den sterkeste borgerhus, det slangens hus, som er Satan og djevelen, og knuser hans hode, det vil si hans makt og herredømme over mennesker. Apostel Paulus skriver om denne veldige frelsesgjerning og frihetsgjerning av kvinnens ett, det vil si Kristus, i Kolosserbrevet. Han avvæpnet makten og myndighetene, og stilte dem åpenlyst til skue i det han viste seg som seier her over dem på korset. Jesus Kristus, kvinnen ser av knust slangens hode på Golgata, og med det avvæpnet den onde. Det er derfor apostel Paulus i troens triumf kan skrive i Romerbrevet, hvem vil anklage Guds utvalgte? Gud er den som rettferdiggjør. Hvem er den som fordømmer? Kristus er den som dør? Ja, hva mer er som også er oppstanden, som også er ved Guds høyre hånd, som også går i forbønn for oss. Jesus har fratatt den onde retten til å anklage sine og fordømme sine. Om Satan prøver på det og gjør det, så lyver han. Han har ikke rett lenger til å anklage deg som holder deg til Jesus. Han har ikke rett lenger til å fordømme deg. Den retten har Jesus tatt fra den unge, under da han knuste hans hode på korset. I Daniels boken, det gamle testamentets apokalypse, leser vi om en som kalles en menneskesønn, og som kommer med himmelens skyer, det vil si ovenfra. Det er tydelig at denne personen er et menneske, men også at han er noe langt mer enn et menneske. Han kommer jo ovenfra. Jesus bruker dette navnet
eller denne messiastittelen om seg selv ca. 80 ganger i Det nye testamentet. Det er ingen titel fra Det gamle testamentet han bruker så ofte. Det er underlig på denne bakgrunn å lese Jesu ord til sine jødiske motstandere: dere er jorden, jeg er himmel. Dere er nedenfra, jeg er ovenfra. Akkurat som menneskesønnen i Daniels bok gjør til ende og til intet alle verdensmaktene og verdensrikene, og oppretter Guds rike, så gjør menneskesønnen Jesus Kristus slangen til intet i sin offerdød, og Guds rike kommer ved ham i tid og evighet. I 5. Mosebok 15-18 lover Gud sitt folk gjennom Mosemunn en profet av din midte, av dine brødre, liksom meg, skal Herren din Gud oppreise deg, på ham skal dere høre. Og videre: en profet vil jeg oppreise for dem av deres brødres midte, liksom deg, og jeg vil legge mine ord i hans munn. Man skal tale til dem alt det jeg byder deg. I den gamle testamentet, eller i den gamle pakten, Moses paktformidleren mellom Gud og hans folk. Det må være midler imellom Gud og folk. Det ser vi ikke minst av 2. Mosebok. Vår pakt mellom Gud og folk blir inngått eller formidlet gjennom Guds tjener profeten Moses. Den kan ikke formidles uten en formidler. Den må være en mellommann. Moses er med andre ord den grunnleggende mellommann mellom Gud og hans folk. Betydelig utifra Det gamle testamentet at ingen av de øvrige profetene vi møter fra Det gamle testamentets begynnelse til slutt ser på seg selv som en ny paktformidler eller en ny mellommann. Det ville være helt ukjent for dem. De er bare alle hans åndelige avtagere, men ingen av dem går inn i den rollen som beskrives i 5. Mosebok 18. Så leser vi i Det nye testamentet at det er én Gud og én mellommann mellom Gud og menneske, Kristus Jesus. Og Hebreerbrevets forfatter sier like ut: så visst er det en bedre pakt som Jesus er blitt borsmann for, det vil si en mellommann for. Ja, Hebreerbrevets forfatter forklarer dette i det han skriver om Jesus, og derfor er han mellommann for en ny pakt. For at de kalte skal få den evige arv som har lovt etter at en død har funnet sted til forløsning for overtredelsene under den første pakt. Og Jesus selv sier ved innstiftelsen av den hellige nadver: for dette er mitt blod, den nye pakts blod, som utgjøres for mange til syndernes forlatelse. Jesus er med andre profeten, som det profeteres om i 5. Mosebok 18, og mellommann for en ny pakt, nådepakten i hans blod og gjennom blodet. Derfor sier også Faderen om ham: hør, min sønn. Og stadig hører vi at Jesus lærer som profeten. I tempelet, i synagogen, i hjemmene, ja, i båten på Genesaretsjøen. Alt som skrives om denne profeten, går Jesus inn i. I 2. Samuels bok 7 kommer Gud med et meget bestemt løfte til David og hans hus. Og Gud gjør det i sammenheng med at David vil bygge et hus for Herren, det vil si tempelet, i Jerusalem. Gjennom profeten Nathan får så David beskjed fra Gud
at ikke han, men hans sønn, det vil si Salomo, skal bygge tempelet. Og nettopp i den sammenheng kommer et meget bestemt løfte til David og hans hus fra Gud. Profeten sier til kongen, nå forkynner Herren deg, at Herren vil bygge deg et hus. Det er altså ikke David som skal bygge et hus på Herren, det er helt omvendt. Det er Herren som skal bygge et hus på David. Når dine dagers tall er fullt, og du hviler hos dine fedre, da vil jeg etter deg oppreise din sønn, som skal utgå av ditt liv, og jeg vil grunnfeste hans kongedømme. Han skal bygge et hus for mitt navn, og jeg vil trykke hans kongetrone til evig tid. Fast skal ditt hus og ditt kongedømme stå til evig tid på ditt åsyn. Din trone skal være grunnfeste til evig tid. Hadde vi nå bedre tid, kunne vi trekke inn skriftbelegg fra profeten i Gamle Testamentet som viser at dette kongedømmet skal strekke seg utover Israel og de israelittiske folk til hedene i verden, ja, utover hele jorda. Det er altså ikke bare begrenset til Israels folk og til Israels land. Her er det snakk om et kongedømme et evig tid. Et kongedømme som skal være grunnfestet til evig tid. Nå er det en historisk kjensgjerning utifra det gamle testamentet at det davidiske dynasti eller kongedømme i sin ytre form døde ut ved Israels folkets babylonske fangenskap på slutten av 600-tallet og begynnelsen av 500-tallet før Kristus. Det er også en historisk kjensgjerning at tempelet i Jerusalem ble brent og ødelagt av babylonerne, Herrens tempel. Likevel står Guds løfte om et evig kongedømme, og tempelet ved lag. Også her gjelder det, han er trofast som var løftet. Han skal gjøre. Hos profeten Jesajas kalles den kommende Messias for fredsfyrsten. Og i profeten Zakarias bok leser vi om denne fredsfyrsten. Fry deg, stole Sions datter, og rop høyt Jerusalems datter. Se din konge komme til deg. Rettferdig er han og full av frelse, fattig og ridende på et asen, på asenins unge foder. For en underlig konge, og for en underlig fredsfyrste. Han er fattig, og han rider på et asen. Det er ikke folket som kommer til ham, men det er kongen som kommer til folket. Av det Nye Testamentet ser vi at alt det som sies om denne fyrste i det Gamle Testamentet, går også Jesus inn i oppfølelsens lys. Vi kan trygt føye til, ned til minste bokstav. Jesus sier om seg selv i det Nye Testamentet. Reven av huler og himmelens fugler reder. Men menneskesønnen har ikke det han kan helle sitt hode til. Og likevel rider han inn i Jerusalem i påskehøytiden og tar imot folkets hylle som konge. Ja, i sin aller dypeste fornedrelse foran en høytstående romersk embetsmann Pilatus vitner Jesus om seg selv. Jeg er konge, ser du han? Smertens mann, tårnekrone, fattig sviktet. Jeg er konge, sier han. Jeg er dertil født og dertil kommet til verden, at jeg skal vitne for sannheten. Vær den som er av sannheten, hører min røst. Denne konge sier også om seg selv at han vil bygge sin menighet og dødsrikes porter skal ikke få makt over den.
Han är med andra ord både kong i Guds rike och den som bygger det evige templet i detta rike. Det byggs inte av några människor. Det byggs av denne kongen och det byggs först och främst genom hans död och hans uppståndelse. Och i denna kyrka och menighet där regerar han genom sitt ord och de heliga sakramenter. Framför allt är Guds Messias smärtens man och må vara smärtens man för att vara Guds Messias. Som vi läste tidigare i denna bibeltimen säger Jesus efter sin uppståndelse till två discipler: måtte icke Messias lida detta och så gå in till sin härlighet. Han säger att detta skulle det vara visst. Detta skulle det vara förtroende. Detta skulle det vara visst på förhand att den sanne Messias må lida. Han begynte alltså på Moses och på alla profeterna och utlade honom i alla skrifterna det som är skrevet om honom. Alltså i följe Jesus här är det slik att genom hela den gamla testamentliga frälsningsuppenbaringen avslöjas det direkt och indirekt att Guds Messias är smärtens man. Förbildligt ser vi det i påskelammet som blev slaktat vid utgången från Egypten, där Guds folk blev fritt från far och trälldomen. Johannes säger ju i begynnelsen av Johannes evangelium: se där Guds lam som lärar världens synd. Och Paulus säger: vårt påskelam är slaktat, Kristus. Låt oss därför hålla högtid. Och vi ser i offringen av de två syndbockarna på den stora försoningsdag som du kan läsa om i 3 Mosebok 16. Vi möter Messias som smärtens man både i psalmerna och i profetlitteraturen i det gamla testamentet. Vi vill nå spandera på oss själv tid till att läsa en av dessa psalmerna och ett profetavsnitt och kommentera den kort. Psalm 22. Har du en bibel, var det gott om du följde med. Till psalmmästaren efter morgonrödens sin, en psalm av David. Min Gud, varför har du förlatt mig? Långt borte från min frälsa, min klagesord. Min Gud, jag ropar om dagen och du svarar mig icke. Om natten och jag får icke tia. Och du är dock helig, du som tron av Israels lovsamlar. Till dig satte våra fäder sin lit. Vi satte sin lit till dig och du utfredde den. Till dig ropte de och de blev rädda. Till dig satte de sin lit och de blev inte skamma. Men jag är en orm och icke en man. Människors spott och folks far, alla de som ser mig spottar mig, vrängar munnen, rystar på ordet och säger: sätt din väg i Herrens son. Han ska rädda, han ska utfria sinan av behagen. Ja, du är den som drog mig fram av mors liv, som låt mig vila tryggt i min mors bröst. För dig är jag kastet från mors liv, från min mors sköld är du min Gud. Verkar långt borta från mig, för trängslen är, och det är ingen hjälpare. Stärke oxa omringar mig, basans oxa kringsäker mig. De spiller upp sin mun emot mig som en sönderriven och brölande döva. Jag är ute som vann och alla mina ben skillas av. Mitt hjärta som vuxit smältet mitt i mitt liv. Min kraft har upptörkat som ett potterskåp och min tunga är fast vid mina gånger och i döden stöv lägger du mig.
For hun omkring meg de ondes ord kringsatte meg. Jeg gjennomboret mine hender og mine føtter. Jeg kan telle alle mine ben. De ser til, de ser på meg med lyst. De deler mine klær mellom seg og kaster lodd om min kjortel. Men du, Herre, vær ikke langt borte fra meg. Du, min styrke, skynd deg og hjelpe meg. Redd min sjel fra sverdet, mitt eneste fra hennes vold. Frels meg fra løvens skap og fra villoksens hår. Du bønner meg. Jeg vil kunngjøre ditt navn for mine brødre. Midt i menigheten vil jeg love deg. Dere som frykter Herren, lover ham. All Jakobs ætt er ham og frykt på ham. All Israels ætt. For han er ikke foraktet, for ikke avskydd den elendiges elendighet. Ikke skjul sitt åsyn for, men da han ropte til ham, hørte han. Fra deg utgår min pris i en stor forsamling. Mine løfter vil jeg holde for deres øyne som frykter ham. De saktmodige skal ete og bli mette. De som søker Herren skal love ham. Deres hjerte lever til evig tid. Alle jordens ender skal komme de hu og vende om til Herren, og alle folkenes slekter skal tilbe for ditt åsyn. For rike var Herren til, og han hersker over folkene. Alle jordens rikmenn skal ete og tilbe. For hans åsyn skal alle de bøye seg som stiger ned i støvet, og den som ikke kan holde sin sjel i livet. Etterkommeren skal tjene ham. Det skal fortelles om Herren til etterslekten. De skal komme og kunngjøre hans rettferdighet for det folk som blir født. At han har gjort det. Allerede ved salmens begynnelse er vi på Golgata ved Jesu Kristi kors. Vi er der med en gang. Salmisten begynner sin salme som du hørte slik. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? I Matteus 27 leser vi, og ved den 9. time ropte Jesus med høy røst og sa, Eli, Eli, lama sabachthani. Det er min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Det er det aller dypeste i Messias lidelse, Guds forlattheten. For det er selve fortapelsen i en synd, å være forlatt av Gud. Og her er det snakk om den Gud som er min Gud. Så er det for det andre fine som håner ham. Her i salme 22 og på Golgata. Du leste i vers 8, «Ni alle de som ser meg, spotter meg, vrenger munnen, ryster på hodet, sier, jeg har sett din vei i Herrens hånd. Han skal redde ham. Han skal utfri ham siden han har behaget ham.» I Lukas 23 står det, «Og folk du sto og så på, men rådsherrene spottet ham og sa, andre har han frelst. La han nå frelse seg selv dersom han er Guds Messias, den utvalgte. Og så stridsmenn rundt ham. De gikk bort til ham og rakte eddik og sa, er du jødenes konge da frels deg selv? På det tredje, Messias smertefulle tørst. Vær 16, min kraft har opptørke som et potteskår. Og min tunge henger fast ved min barne. Johannes 19, deretter da Jesus visste at nå var alt forbrakt. For at skriften skulle oppfylles, sier han, jeg tørster. Så er det at han er ute som vann, og alle mine ben skiller seg alt. Jeg kan telle alle mine ben. Dette ser vi også på Golgata. Jeg gjennomgått mine ben og mine føtter av 17.
Jesus sier til sine etter oppstandelsen, se mine hender og mine føtter, og se at det er meg, og for det sjette, og det siste akkurat her, de deler mine klær mellom seg, og kaster lodd om min kjortel. Og fra Matteus 27, de korsfestet ham da, og delt hans klær mellom seg ved loddkasting. Alt i denne salmen går Jesus inn i. Når jeg leser salme 22, i lys av Jesu lidelseshistorie i det Nye Testamentet, går tankene mine til noen ord av Carl Olav Rosenius, og han sier omtrent følgende: du har kostet en annen ganske meget. Men derfor skal du nå ikke koste deg noe, men du rettferdiger oss ved troen på Jesus, uten noen kostning og uten betaling. Og så skal du tenke på alt dette, det vil si på Jesu hjernen for deg. Og så skal du bli. Og i salig blygsel ikke kunne annet enn å elske ham igjen, som har utbetalt en slik stor omkostning for deg. Helt til sist i denne bibeltimen, for nå går tiden, skal vi se på Herrens lidende tjener hos profeten Jesajas, kapittel 52, 13, 53, 12. Jeg tror ikke vi rekker å lese gjennom hele det kapitlet, men det anbefales sterkt til lesning når dere kommer hjem eller i morgen tidlig. Både jødiske rabbinere, det vil si skriftlærere og teologer innenfor kristenheten, har hatt forskjellige tanker om hvem denne Herrens lidende tjener kunne være. Noen har sagt at Herrens lidende tjener, det må være jødefolket i deres århundrelange livshistorie. Det kan ikke stemme med profeter som sier: når han, det vil si Herrens lidende tjener, ble utryddet av de levendes land, så var det for mitt folks misgjernings skyld dagen traff ham. Her er det ikke snakk om et folk som lider, men her er det snakk om en enkel som dør for folkets skyld. Han har sagt at Herrens lidende tjener må være den fromme eller den gudfryktige del av Israels folk, for eksempel en profet, som lider i smerte på grunn av sine øvrige landsmenns synd og urettferdighet. Men i Jesajas 53 er det snakk om en sonende lidelse på grunn av andres synd og opprør mot Gud, ikke om menneskelig medlidelse i all almenhet. Og om denne Herrens lidende tjener sies det at hos en rik var han i sin død, fordi han ingen urett hadde gjort, og det var ikke svik i hans munn. Slik kan ikke sies om Israel. Slik kan ikke sies om en enkel representant av folket, men om en helt annen. Han som tar på seg andres skyld, som profeten sier, deres misgjerning skal han bære. Han som rammes av andres skyld, Herren lot våres alle misgjerninger ramme ham. Og når han ble utryddet av de levendes land, så var det for mitt folks misgjernings skyld dagen traff ham. Vi avslutter kort med en beretning fra slutten av apostlenes gjerninger 8. Philip, en av de syv diakoner i Jerusalem i menigheten, møter en dag en etiopisk hoffmann
på veien til kassa. Nettopp da sitter Hoffmann på sin vogn og leser profeten Jesajas om Herrens lidende tjener. Philip spør han, skjønner du det du leser? Og Hoffmann svarer, hvorledes skulle jeg velge uten at noen veileder meg? Da opplod Philip sin munn, og i det han gikk ut fra dette skriftsted, forkynte han evangeliet om Jesus. Herrens lidende tjener ifølge det Nye Testamentet er Jesus, og inneholder frelsesbudskap om Jesus. Eller avsluttes som en overskrift over dette kapittelet over det vi har gjennomgått i forbindelse med dette emnet. Jeg vil avslutte med det salmeverset som vi sang før preken i den kirken der jeg var forrettende prest i dag. Det er ikke mange salmevers som er så glad i som det. Du som fred meg forkynner. Du en frelser, jeg en synder. Du med ammen, jeg med bønn. Du med nåden, jeg med skammen. Og hvor godt vi passer sammen. Du Guds salve er, Guds sønn. Amen. Kunne vi nå synge den gamle salmen om noen meg nå spør vi, så hadde det vært fint. Siden jeg kom helt fra Bergen ned til dere, bør dere si ja til det.